Da er det fredag morgen, nydelige Halifax, England. Gutta skal veisen i dag, Joachim og Håvard, så planen er å gjøre det så fort som mulig. Først skal jeg gå og vikke de slappe hjernene. Hva skjer? Ikke mye, ass. Klar for å få deg litt mat? Da har The Tower of Punching Power veid inn. Nå er det rehydrering. Hva er det her for noe? Elektrolyter og salt. Ole, skal vi stikke på veien, Håvard? Det blir heftig greier. Let's go. Small way. The camera guy. Det vi trenger, det er sånn rann og kinesisk medisin, helst. Nei, vi helst har nesord, da. Jeg får inn i Nydia-butikken. Skal se hva de her er for noe. Kniver og gønner og sånt. 40 pund bare. Å, fy faen. Blir det en Predator-maske på deg? Ja, det er det. Ja, skal se om vi finner noen tannbørster, da. Er du der på jakt etter deg, Jakob? Tannbørster. Ja, de sier man burde ha det når man skal fighte og sånn. Oppskrutt, da. Ikke noen tannbørster på gata. Her, vet du. Her er litt varianter. Jeg får se noen av de dødelige sparkene du viste meg. Ja, men deg, Jakob. Skal ikke du ha tannbørster? Hvorfor ikke? Det går bra. Det går bra. Ja, er du rappet opp, Håvard? Ja. Få se på hendene. Det er et nydelig stykke arbeid. Hvem er det som har gjort det der, da? Det er Bronson. Er vi oppvarmingsområdet? So this was a competition. Do you do it a lot then? Yeah. Sometimes. Sometimes. Like that. I threw up. Men ikke så vondt når den på såret, det mer når den drar bort sånn skorpe og sånt. Mm. Når du liksom kjenner at... ting løsner. Ja, og at det kjennes ut som kuttet blir større, liksom. You might. I'm here all night, so if you come back in unconscious.